Østnes var god start sammen med Billy Skjærte. Mattis Bjørnstad har roe. Det disse tre side om side. Mattis kommer på inn og presser ut. Det Mattis som tar føringen foran Billy Skjærte. Stian Jussen, hvem holder helt inn? Adrian Kjell kommer jaget til kjennstil bakfra. Det Mattis Bjørnstad roer. Holder han unna, nå kommer de som en rakette bak der. Mattis Bjørnstad roer foran Stian Jussen. Blir Mattis Bjørnstad roer, så går han finne med finalen for oss Stian Jussen og Dini.